Ulven skal bo sammen med Lille. Og leoparden skal ligge og skje. Og kalven og den unge løven og gjøti skal holde seg sammen. Og en liten pike skal drive dem. Ku og bjørn skal beite sammen. Og deres unger skal ligge hos hverandre. Og løven skal ete halm liksom oksen. Og dyre barn skal leke ved huggormens hule. Og ingen skal gjøre noe vondt. Og ingen skal ødelegge noe. For jorden vil bli like full av kunnskap som vannet dekker havets bunn. Mennesker er onde, men fuglene er snille. De som skader fuglene, hamstar jo ille. Hurra! Og mens de representerer Nord-Vietnam i den eventuelle Genève-konferensen. Har du noen rett til å ødelegge hans fremtid? Du kan utvide og bygge en virkelig servicestasjon i vår by. Hør som det kvitter og det synger opp i trærne. Dem skal våre hjerter få varme og få værne. Fuglehjertet er så blitt. La det banke trygt og fritt. Hurra! Det kan ingen menneske svare på. Eventuellt slåss att nytt liv... 8 och 29. Och så i höst...